Jeg har 8 års fartstid på Sametinget, og har ledet Sametingets tilskuddsstyre de siste 4 årene. Det har gitt meg en god oversikt over hva folk er engasjert i, og hva man ønsker å få til. Jeg stiller til valg i Vestimera valgkrets, en mangfoldig valgkrets der man må se på hvert samiske område spesielt. Helse, språk og møteplasser, det vil jeg jobbe med, mer med i neste periode. Oppvekstsenter i Spanstan og flere samiske språkbærere, helsesenter i Tysfjord og omsorgsboliger for eldre samer i Evenes og Skånland, bygge Vardubaiki og flere samiske møteplasser.